It's the most beautiful time of the year. So man er jo nødt til å synge, fordi at det er jo så mye copyright ut og går at man blir jo helt gæren i huet. Og den nettsiden de fleste youtubere bruker heter Epidemic Sound, og der er det liksom julemusikk som det her. Jingle bells ringing in my Det er ingen som kan disse sangene. Men hallo igjen, jeg har fått meg kort hår. Jeg har ikke klippet meg, jeg har bare dratt ut extension. Jeg har ikke gjort det, jeg har dratt til frisøren, var hos frisøren i går. Jeg skulle egentlig ha extension i håret, men når jeg satt der og ventet på at min extension skulle tørke for å sette det i håret, så satt jeg sånn. Og jeg dritfornøyd, så jeg tenker, vet du hva, julen, der skal man kose seg, ha det bra, altså, hvorfor skal jeg gidde å ha extensions når jeg for en gang skyld er happy med håret mitt? Men i dag skal det ikke være noe koselig julevideo, sånn som det finnes overalt på YouTube. Dere kjenner meg, jeg elsker å irritere meg, så la oss irritere oss litt over julen. Vi kan starte med genseren her. Stjal den av Ole. Jeg bare, åh, en ugly Christmas sweater! Men jeg tror ikke det her er en ugly. Jeg tror det her er et forsøk på å gjøre en søt, fin julegenser. Men vi kan starte med punkt nummer 1. Julekort. Jeg har aldri forstått meg på julekort. Det kan hende at det er fordi at jeg ikke er oppvokst i noen annen familie, og at vi har ikke hatt noe svær peis å sitte foran der, og nisslue, og søsken, og mamma og pappa. Jeg fikk nærmest et julekort for et par dager siden av Ole Johannes, og jeg får julekort av og til, og det er bare sånn, det er hyggelig at du tenker på meg, men er egentlig hovedpoenget at du håper på å ha noe på kjøleskapet mitt, fordi det skjer ikke. Det finnes jo alle disse typiske julefilmene hvor foreldrene bare, come on, Sam and Joey, we're gonna take the Christmas picture. Men hvorfor tar man julebilder, men sender man påskekort og på... Det gjør man kanskje. Men sender man god sommerkort? Hvorfor sender man julekort? Er det fordi I have a family and you don't? Fuck off! Fordi jeg blir nærmest lei meg. Og det er støkt som faen. Men det er sånn, hvor skal man legge dette på? Det er, ja, legger jeg det her. Det fikk Ole Johannes ligge foran TV-en min. Jeg har ikke peiling på hvor jeg skal legge det hen. Kan ikke kaste det heller, for det er rude. Neste greie er julegaver. Altså, misforstå meg rett her. Jeg elsker julegaver. Men hvorfor sender man julegaver? Hvorfor er det sånn, åh, det er så mye styr. Det er så ekstremt mye styr med alle disse julegavene her, og man skal bare kjappe seg på kjøpesenteret og bare blå, blå, blå. I dag er det 16. desember, og jeg har kjøpt én gave. Men hvorfor gir man julegaver? Hva er poenget med å gi julegaver? Hvorfor er vi ikke snille og greie hele året og gir en oppmerksomhet helt ut av det blå? Er jeg dum som ikke har sjekket opp dette her? Men det der er helvetes gavehysteriet, og jeg er så glad at jeg har agreements med vennene mine om at vi ikke skal kjøpe julegaver, fordi det er så forbanna mye styr. Jeg har en fosterbror på 6 år, selvfølgelig han skal få gaver, for det er barnas høytid, og får de ikke gaver, så er du faen meg hatet for resten av ditt liv. Altså, dette gavehysteriet, det er som en sånn her påtvungen kjærlighet, sånn her, vær så god, nå forventer jeg like mye tilbake, og det er sånn, man mister jo hele gleden av det. Digger, for eksempel, om jeg går ut og... Ja. Og så ser jeg noe som en kompis av meg snakket om, så kjøper jeg den til han ut av det blå. Beklager at stemmen høres ut som Glenn Roar på 50, men jeg sover med vinduet åpent fordi jeg er dum i huet. Men det er da vel mye hyggeligere. Ting nummer 3. Julesanger. Bare så det jeg har sagt, jeg hater ikke disse Wish you a merry... Altså, det er jo ikke... Altså, jeg liker dem ikke, men det får meg i stemning, så jeg hører på det. Men det jeg mener er norske julesanger. Altså, disse norske artistene som bare sånn i siste liten bare presser ut det der bittelille de har igjen av kreativitet på slutten av året for å bare komme ut og pøse på med sånn drittrim, og det er så ugly, og det eneste du skjønner at denne artisten vil ha er penger og views. Ingen norske artister lager en julesang fordi at dette er min passion. Du lager en julesang for å holde deg der oppe hele veien, og that's it. Ikke fordi at du har noe bra å si, altså, ok. Beklager til alle norske barnefans der ute. Altså, dere skjønner hva... Åh, det er så dårlig! Jeg orker ikke! Og når det blir brukt rim som «Åh, Maria, du gjør meg godt. Takk Gud for at du ikke tok abort». D-
Da har du mistet grepet litt. Og det som er så dritt med disse sangene er at de er så forbanna fengende. Åh, så fengende de kan være. Og de bare, uansett, det blir januar og februar, men disse sangene, de bare, du glemmer dem aldri. Og de bare setter seg i hjernebarken og vrir på den minste lille cellen du har igjen i hjernen din, og river den fra hverandre, og så begynner du å blø så inn i helvete. Neste ting, julematen. Jeg sier det igjen, misforstå meg rett. Alle elsker julemat, og vel så det. Men det er det der helvetes styret rundt denne julematen. Alle de idiotiske menneskene som stresshandler 4 dager før julaften for å bare kaste seg over de der små lille ribbebitene. Hvor det bare er så nytt kjøtt at du bare hører fra grisen som nettopp har kommet fra slakteriet. Og det er førstemann til disken, og det er førstemann, og det er om å gjøre å hamstre mest mulig, fordi at det kan jo hende at onkel Roar kommer, og han spiser for 5, og bare handler inn så sinnssykt mye mat. Og så har du alle disse forpurte tantene som, jeg vil ha potetmos, ja, jeg vil ha vanlige poteter, og jeg vil ha potet med mandler, og jeg vil ha potet, så du må ha sånn 15 forskjellige sorter av hver eneste matrett. Og nå som jeg har blitt voksen, så er det sånn, når du endelig har satt deg ned, så skal alle barna få mat først. Og jeg er dritsulten, ja, og jeg er sånn stadig mellom barn og voksen, så jeg trenger mat med en gang, ja, kan ikke vente til bestefar på 80 har forsynt seg, jeg trust me. Det siste jeg kommer til å være ansvarlig for, jeg har blitt ganske ansvarlig, men det siste jeg kommer til å bli ansvarlig for, det er å stå for julematen. Altså, full respekt til disse menneskene som gidder å stå i flere timer, og ta tempen, og skru opp og ned varme, og så videre, og så videre. Aldri. Jeg kommer til å bli så forbanna sur for å stå der og lage så sinnssykt mye mat. Og så når jeg endelig får satt meg ned, så er jeg drithappy, fordi da er det bittelitt ertestuing igjen, og jeg slapp å gå sulten resten av dagen. Siste greie, julepynt. Hvorfor pynter vi med et tre? Hvorfor går vi ut og sager ned et tre og putter det i stua? Hvorfor? Hva har et tre, et grantre, i stua med julen å gjøre? Vi går, når vi pynter til jul, så er det sånn, hvorfor har vi juletre egentlig? Ja, det er godt spørsmål. Vi gjør på julekula. Så er det ingen flere som snakker om det. Hvorfor har vi et fuckings tre i stua? Og alle har det. Eller alle som feirer jul da. Eller, det er jo ikke alle som. You get it. Jeg synes det er koselig fordi det er en juletradisjon, og mennesker lever jo på tradisjoner. Går jo ikke an å gjøre noe nytt. Eller jo, når man gjør noe nytt, så kjøper man et hvitt juletre, og så har man svarte og sølvkuler. Jula handler om farger og varme, ikke interiør, at det skal passe inn. Det er jo dritkjedelig. Jeg vet at når jeg blir gammel og får barn, så skal tegninger og alt mulig piss den ungen min lager i barnehagen, det skal opp på juletreet. Det er så mange familier som om å gjøre mest stilfullt juletreet, og det juletreet, det skal matche gavene, og det er liksom, da begynner vi å ta det litt langt, synes jeg. Julepynten, det er jo den som får meg i julestemning, men jeg synes det er helt gørkjedelig å pynte, men juletreet, det synes jeg er gøy å pynte. Eller jeg likte det da jeg var liten, men etter at jeg flyttet inn i den fosterfamilien som jeg bodde i, så var det jeg og min fosterbror som fikk oppgave å pynte juletreet. Barn irriterer meg av og til, fordi jeg finner en eske med kuler jeg synes er dritfint. Det er 8 stykker, og så ser jeg for meg der og der. Åh, det vil jeg henge opp, sier han. Så må jeg være den voksne og si han grei. Så står han med den boksen, og så kan jeg gå og finne meg en ny boks med noen sånne fine istapper. Åh, det vil jeg henge opp. Ja. Og så må jo jeg bare gi den, for jeg kan ikke begynne å kverulere med et barn. Livet mitt, som dere merker, er utrolig tungt. Men i bunn og grunn så er jeg glad i selve jula. Jeg synes det er en veldig koselig høytid. Men etter jeg ble 12 år, etter da, som er halve livet mitt, så har jeg ikke hatt et fast sted. Men de siste årene nå så har jeg feiret hos fosterfamilien min, eller, og da har det begynt å bli, da skjønner man greia, og det begynner å bli en tradisjon. Jeg skal også feire jul der i år, gleder meg masse til det. Misforstår meg rett, jeg synes det er hyggelig med jul. Det er bare en litt tøff høytid, og det er mye man kan irriteres over. Og da må man jo lage video om det, fordi sånn er jeg. Men jeg håper at dere likte videoen. Gjerne kveruler og diskuter med meg i kommentarfeltet om du er enig eller uenig. Det kommer en julaften-vlogg, så det blir en hyggelig avslutning på julevideoene mine. Ok. Men jeg vil bare si kjapt at det kommer ikke så veldig
veldig mange flere vloggmesser, faktisk, enn bortsett fra på julaften, fordi jeg synes de videoene har gått skikkelig, skikkelig dårlig på kanalen min. Det er et eller annet som skjer med visningene på kanalen min nå, og det er skikkelig irriterende. Jeg søkte da på YouTube, og det var flere YouTuber som hadde sånn 1 million abonnenter, og gikk fra 800 000 visninger til neste video, som da kjempet hun om 300 visninger bare. Det er et eller annet som skjer nå, som jeg håper ordner seg. Håper dere likte videoen, hvis dere husker å gi den en tommel opp. Snakkes vi i neste video. Tjalabais!